Grunnen til at jeg lager denne videoen for deg, det er at nå finnes det GPS på de fleste mobiltelefoner. Jeg har spurt veldig mange, bruker du GPS-en på mobilen din? Og da blir det litt sånn flakken i blikket, for det har de ikke prøvd. Og det er jo litt trist når de fleste jegere går rundt oppe i fjellet, uten å ha slått på en GPS, som er et så utrolig godt hjelpemiddel. Så her, jeg skal finne mobilen min, skal vi se. Her er mobilen min. Den er litt stor. Jeg slår av koden. Der. Og så har vi GPS-en her. Eller åpningsbildet har vi her. Da trykker jeg på innstillinger. Og så trykker jeg på sted. Og så sjekker jeg oppe i hjørnet der at GPS-en faktisk er på. Og at den registrerer hvor jeg er hen. Ok. Da går jeg tilbake igjen til åpningsskjermen min. Da har jeg lagt inn en gratis app her. Og dette er en Android-telefon, men du får den også til PC. Og du får den til Apple sine produkter. Den heter Norgeskartet. Det er et fantastisk greit kart. Det bygger på kartverkets vanlige omlandskart. Og appen ser omtrent slik ut. Der åpner appen seg. Da må jeg trykke på vis kart, og da viser han kartet over akkurat der jeg bor. Ser du en liten blå prikk nedi der? Da har GPS-en registrert hvor jeg er hen. Nå skal vi se litt nærmere på hvordan dette kan. Ser du en blå prikk med en pil der? Og den står helt nøyaktig på huset mitt i byggefeltet her. De GPS-ene som er i mobiltelefoner, de har en veldig stor nøyaktighet, så det skal du ikke bekymre deg for. Hvis det nå drar meg litt oppover i jaktterrenget mitt, så ser du at oppløsningen, altså muligheten for å zoome inn på dette kartet, på Norges kartet, den er ganske stor. Ser du? Jeg kan få svært detaljerte kart. Jeg kan detaljere meg helt inn til eiendomsgrenser og til gårds- og bruksnummer. Og da kan en finne nøyaktig ut hvor en er på kartet og hvor grensene for jaktterrenget går. Ser du her nå? Her har du koordinatene nøyaktig hvor du er. Er du i nød og ringer et eller annet, så spør nødsentralen, ok, hvor er du? Så leser du opp disse sifferrekkene her, og da finner de helt nøyaktig ut på kartet sitt hvor du er hen, og kan sende folk nøyaktig til det punktet. Det kan spare deg noen timer med frysing og sulting. Det kartet her har også den muligheten at du kan lage et loggpunkt der du starter. Du ser du har en del innstillinger her oppe. Her ser du en liste med ting du kan gjøre. Du kan for eksempel lage ny egen posisjon der. Hvis jeg nå skriver bil her og trykker OK, så ser du at jeg får lagret et punkt akkurat der jeg har satt bilen. Så kan jeg gå opp gjennom her, og så kan jeg forsvinne oppover i skogen. Og når jeg skal tilbake igjen, så ber jeg bare GPS-en ved hjelp av innstillingene her oppe om å vise meg veien tilbake igjen til det punktet jeg allerede har lagt inn. En har også muligheten på denne GPS-en her til å legge inn et fast punkt for alle poster, og det kan overføres til andre smartmobiler igjen. Hvis du vil, så kan du også be GPS-en her om å lage et opptak av hvor du går hen. Og da vil sporet ditt, etter hvert som du går oppover i skogen her og jakter, da vil den legge igjen en stribe, slik at når du kommer hjem, så kan du overføre det til et kart hjemme, og du kan se nøyaktig hvor du har vært her, og hva deler av terrenget du ikke har ettersøkt.
Så der har du det. På din egen mobil. En gratis og fullgod GPS-løsning. Men ta deg tida til å prøve den før du er i nød. Skal du ut og gå en tur? Ja, men slå på GPS-en, finn frem kartet og prøv ut funksjonene.